again, all alone. Da er det rett og slett på tide, ikke det, å svare på litt flere spørsmål. Så dette her blir altså del 2. Vi får se hvor mange spørsmål jeg får svart på i denne runden. Men som sagt så skal jeg svare på alt dere måtte lure på. Jeg sitter der ute og sier, mamma, det er jo verdensdagen for Downs syndrom i dag. Håper dere alle sammen går med ulike sokker for å være med på å sette fokus på, ikke minst hylle, ulikheter der ute. Vi er alle forskjellige, og det å være annerledes er en ufattelig fin ting. Så jeg synes dette her er en viktig markering, og det er viktig å være en del av den markeringen. I dag går jeg med ulike sokker, og det håper jeg du også gjør. Jeg tenker jo at vi bare går i gang, så vi bare skal vi bare gjøre det sånn. Bare kline til. Hei, Fide Kristin. Du kjemper så bra for unge jenter oppi alt kroppspresset, men hvordan takler du dette kroppspresset egentlig? For eksempel, hvordan påvirker det deg å scrolle gjennom perfekte jenter med perfekte kropper på Instagram? Ok, godt spørsmål faktisk. Jeg tror nok at vi alle sammen, herregud meg selv inkludert, føler litt på det presset. Jeg velger jo da å eliminere årsakene fra livet mitt som gjør at jeg kanskje føler meg crap. Det er veldig mange jeg måtte slutte å følge på Instagram, mange blogger jeg ikke klikker meg inn på. Men alt i alt så føler jeg jo at jeg er ganske sikker på meg selv. Det er jo noe som har kommet med årene. Nå er jeg bikket 30. Jeg har jo tross alt skrevet en bok om dette her, og i den prosessen, den bokskrivingsprosessen, så ble jeg også veldig sånn, du er bra nok, sant? Altså, jeg skal jo oppfordre dere, leseren, til å innse og tenke at ja, jeg er bra nok som jeg er, oppfordrer dere til å på en måte bli deres egen beste venn. Og det blir jo jeg selv også da, i en sånn type prosess som det der. Men det er jo helt klart at i den verden vi lever i dag, med sosiale medier og et sånt vanvittig fokus på utseende og operasjoner og kropp og i det hele tatt, så det er klart at man blir jo litt påvirket. Altså, sånn som, ta Restylane da, for eksempel. Altså, før vi hørte om Restylane i sosiale medier, så visste vi jo ikke at det fantes noe man kunne gjøre for å gjøre leppene større, sant? Det samme med rumpe. Plutselig så bare begynte man å operere rumpen, for det ble jo en trend, eller det var det liksom det som var det hotteste, og det var det. Det man på en måte trengte da, sånn som det er i samfunnet i dag, man føler liksom at det er det du trenger for å bli akseptert. Og det er jo klart at man blir jo, hva skal jeg si, man får et fokus på et område man ikke hadde fokus på tidligere. Jeg har aldri tenkt at min rumpe kanskje har vært for liten i forhold til det som nå er idealet. Men i og med at det er så mye snakk om det, så tenker jeg at, ok, rumpen min er jo faktisk ganske liten. Den er jo ikke noe formfull i det hele tatt. Men jeg bryr meg ikke om det. Jeg tenker, ja, men den rumpen er noe fin som den er. Men det er klart at man blir på en måte gjort bevisst på at det er noe du egentlig kan gjøre for å bli bedre. Og det er jo det jeg er veldig imot. At vi hele tiden blir påminnet da, om at vi ikke er bra nok som vi er. Og da gjelder det jo å være ganske så selvdisciplinert. Være streng. Som sagt, eliminere de årsakene fra livet ditt som gjør at du føler deg crap. Prøve å endre tankegang. Si til seg selv at du er bra nok som du er. Det høres nok kanskje veldig enkelt ut, men det er ikke kødd altså. Det er veldig mye som foregår opp i hodet. Alt foregår jo opp i hodet. Så det handler om hvordan du snakker til deg selv i speilet, og så videre. Men jeg klarer å stå imot. For som sagt, jeg har funnet meg selv. Jeg er fornøyd med den jeg er. Nei, jeg er ikke skinny eller flat mage. Jeg er litt sånn småkapsete, og jeg har cellulitter, og det er stor forskjell på puppene mine. Den ene er liksom stor og den andre liten, og jeg har sideflesk, som vi kalte det før i tiden. Jeg har ikke store lepper, jeg har ikke stor rumpe, jeg har ikke smal midje, men det spiller jo ingen rolle. Det har jo virkelig ingenting å si. Og det er jo veldig deilig, og det er jo det jeg har sagt til dere flere ganger, og som jeg også skriver mye om i denne boken min, at når du blir eldre, så bryr du deg oppriktig ikke. Og det er utrolig digg. Og det er veldig fint å faktisk kunne si det til dere, for jeg kan faktisk si det. Jeg har rett til å si det, for jeg vet det. Jeg vet at det er andre ting som får langt mer betydning når du blir voksen, da, skikkelig voksen, enn det å på en måte være Instagram-perfect, eller å være så lik en, ja, et ideal som er hodet mulig, da. Det er andre ting som betyr mye mer. Valkene har ingen betydning lenger. Sitte på stranden i bikini, I don't care. Valkene henger over bikinitrusen, og
Jeg bryr meg ikke, og det er en deilig følelse. Skal vi se. Hei, lurer bare på om du bruker ull. Akkurat det med ull synes jeg er vanskelig. Fordi at ullen må klippes før i tiden. Altså, correct me if I'm wrong. Jeg kan ikke si dette med 100% sikkerhet. Men, for mange år siden, så var det vel sånn at ullen, eller sauen felte ull. Helt av seg selv. Men at det ikke skjer lenger. Det er jo litt måten vi har, hva skal jeg si, avlet frem sau på. Så nå trenger jo sauen hjelp for å felle ull. Så ullen må jo klippes. Og så er det sånn, ok, kan man da bruke den ullen som allikevel må klippes? Akkurat det synes jeg er greit, men jeg synes allikevel ikke det er greit å bruke, å ta liv av sauen for å spise den. Så det blir litt sånn her, helsikken, finnes det? Jeg har jo ikke kjøpt noe nytt ull etter jeg ble veganer. Men finnes det da, altså, ullbønder? Er det noe som heter det i det hele tatt? Er det noen som faktisk driver med sau bare for ull, men som lar sauen leve? Det er jeg faktisk litt usikker på. Håper det er sånn. Det bør jeg faktisk sjekke opp i. Men ja, altså, jeg har noen ullprodukter hjemme. Jeg har det. Jeg bruker det minimalt, men jeg har det hjemme. Og jeg er, som sagt, litt usikker på hva jeg skal gjøre med det. Men det skal jeg faktisk sette meg inn i, og bli litt mer opplyst på akkurat det feltet, og så skal jeg komme tilbake med et litt bedre svar senere. Hvordan gikk det å være veganer på Camp Culinaris? Så for eksempel at du brukte egg i aioleen, vil gjerne høre dine tanker om det. Det gikk kjempefint for min del. Altså, vi bodde jo i hver våre leiligheter, så vi hadde jo vårt kjøkken, og jeg sendte jo bare inn en handleliste til produksjonen, og de kjøpte inn det jeg trengte for å kunne lage vegansk frokost, lunsj, middag, alt dette sånn. Så for min del var jo det veldig lett for meg å leve vegansk der inne. Det er klart at jeg var jo nødt til å lage de rettene som vi fikk beskjed om å lage, om det så var egg i denne aioleen. Jeg kunne ikke si at nei, nektar. Og noen ting måtte jeg jo smake på, men en liten smaksprøve er noe helt annet enn å spise det. Så jeg rørte jo ikke noe av det vi laget annet enn at jeg måtte smake om aioleen. Ja, hadde riktig smak da. Og så holdt jeg jo med da under steikingen av kjøtt og behandling av kjøttet. Ja, det overlot jeg egentlig til noen andre. Men utover det var det veldig lett for meg å være veganer. Noen ting reagerte jeg jo selvfølgelig på med litt sånn avsky, sånn som det vil dere se på et litt senere tidspunkt, men der Hank står og snakker om kjøtt, sant, og blodet skal renne, og det skal være så hva skal jeg si, du skal kjenne smaken av jern i kjeften. Og da blir det litt sånn her really? Er du sikker på at du vil kjenne smaken av jern i kjeften, og at du vil at blodet skal renne ut gjennom munnvikene dine? Akkurat det er ikke så digg å stå og høre på for en veganer. Men utover det var det veldig lett, og folk tok hensyn, og det var veldig, veldig. Hei! Hvilken europeisk storby anbefaler du til en jentetur? Oi! Vi har jo vært på jentetur til Amsterdam, og det må jeg bare si var helt fantastisk. Utrolig mange gode restauranter, det er bra shopping om man vil det. Det er en vakker by, ikke minst, og mye gøy å finne på. Om man vil dra på sexshow for de som synes det er kult. Det er mye fin arkitektur, gode museum, det er bra shows. Så Amsterdam er absolutt en superfin by å reise til. Ikke veldig billig, men til gjengjeld så er det utrolig mye fett du kan gjøre, og mye god mat. Det er vel egentlig det eneste stedet vi har dratt på jentetur i Europa. Praha er jo også en fantastisk by. Jeg synes jo Praha er veldig romantisk, jeg da. Men jeg tror nok også at Praha egner seg helt perfekt til en jentetur. Men altså, den synes jeg faktisk er en utrolig bra by for jenteturer. Var du med på Paradise Hotel 2018? Vi har vært inne med en liten tur. Jeg kan jo ikke akkurat si når vi sjekker inn på hotellet, eller hvor lenge vi blir. Men det vil dere veldig snart finne ut av. Men ja, vi var innom en tur på hotellet. Jeg har jo lagt ut litt bilder fra hotellet på bloggen, så jeg kan jo linke til det innlegget i infoboksen under her. Så kan jo dere ta en titt på bildene. Det var jo et veldig, veldig fint hotell. Når og hvor har dere planer om å gifte dere? Det svarte jeg litt på i første del av spørsmålsrunden. Men jeg kan jo få svare på hvor vi har tenkt å gifte oss. Bryllupet kommer til å være på Ibiza. Vi elsker Ibiza, det er en fantastisk øy. Som vi fikk veldig sansen for, så vi skal ha et utenlandsbryllup på Ibiza, Formentera, det er så vakkert der, og det tror jeg kommer til å bli så fint. Planen er jo å gifte oss til neste år, men som jeg også nevnte i video nummer 1, så er det viktig for oss å få bare alt av det økonomiske etter konkursen og alt dette her på plass, sånn at vi ikke føler vi må spare på noe som helst, for som sagt så er dette her
once in a lifetime opportunity, i hvert fall for oss. Og vi vil at dette her skal være, ja, drømmebryllupet. Kunne du vært med på Farmen kjendis? Ja, det kunne jeg. Det har jeg faktisk veldig lyst til å være med på. Herregud, det hadde vært veldig, veldig gøy. Jeg fikk jo faktisk spørsmål til den første sesongen. Men der var jo det mye frem og tilbake. Og så dro vi på Route 66. Og så ville de ha meg med, og så ikke. Og så ville de ha meg med som utfordrer. Og så, ja, det var mye frem og tilbake. Hadde jeg fått spørsmål, så hadde jeg sagt ja. Umiddelbart. Så vi får nå se om de synes jeg er festlig nok til å ha med på Farmen. Det hadde vært veldig gøy. Blir det med bloggerne? Det vet jeg ikke. Plutselig var vi jo bare ikke med lenger i bloggerne. Det ble på en måte ikke noe farvel der. Altså, plutselig bare begynte du å filme en ny sesong, og vi hørte ingenting. Så jeg følte meg egentlig litt sånn oversett. Helt greit at ikke vi skal være med i flere sesonger også, men det går jo an å... Hva skal jeg si? Det går jo an å i hvert fall informere oss om at vi har valgt noen andre profiler, men takk for innsatsen. Det har vært veldig hyggelig. Så vi får se. Nå har jo de... Hvor mange sesonger har det vært etter vi var med? Vi var med i 3 sesonger. Det har vel vært 3 eller 4 sesonger etter det. Vi har enda ikke blitt kontaktet, så det ser ikke ut til at det blir noe mer bloggende på oss i nærmeste fremtid. Hei, hvis du i dag skulle gitt et eller noen tips til ungdommen i dag, som du ikke visste da du var ungdom, hva ville det vært? Hva var det jeg ikke visste da jeg var ungdom? Jeg visste jo ikke at sosiale medier ville overta livene våre. Mitt beste tips, det må være litt det jeg var inne på i sted. Dette med å eliminere de årsakene som gjør at du kanskje føler det dritt. For det er jo faktisk det. Altså, dette kroppspresset i dag, det er så sentralt. Det er så mye omdiskutert. Det er så mange som føler på det. Så jeg tror nok at jeg ville tipset alle om å bare... Ikke følge visse profiler som får deg til å føle seg dårlig. Ikke lese bloggene til visse profiler som får deg til å føle seg dårlig, og så videre. Eliminere folk fra livet ditt som gjør at du ikke føler det bra nok. Så eliminere. Det er nok mitt aller beste tips. Opplever du, eller har du opplevd, at det har vært noen problemer ved å være veganer når du for eksempel blir invitert på middag til noen? Nei, det har jeg faktisk ikke opplevd. De aller fleste tar hensyn. Nå er det veldig... Det er ikke så ofte vi drar middagsselskaper til noen, men de vi spiser mest hos er jo mamma og Jon. Og de er også blitt veldig flinke til å lage vegansk mat, så det er helt fantastisk. Kunne du spist egg hvis det var fra egne høner? Altså ikke kjøpte egg i butikken, men hvis du hadde hatt et par høner selv. Jeg ville nok følt at det var mer greit å spise egg fra mine egne høner, men jeg vet for mye om egg til at jeg har lyst på egg. Så nei, jeg hadde ikke spist egg uansett. Du nevnte i en av Paradise-videoene deres at dere kanskje kunne hatt en Robinson-react. Hvor finner du videoene fra Robinson? Vil så gjerne se igjen! Ja, egentlig godt spørsmål, for vi trodde jo faktisk at Robinson også bare lå på Viafree. Men så ble jo Robinson solgt til TV 2, så nå vet jeg faktisk ikke. Jeg skal sjekke Sumo og se om episodene ligger der, så det kan jeg jo komme tilbake til litt senere. Men hvis de ligger der, så blir det Robinson React, hvis dere er keen på det. Du er veldig imot normaliseringen av plastiske operasjoner, og at man heller må fokusere på å bli fornøyd med sin egen kropp slik den er. Hva tenker du om kjønnsskifteoperasjoner, men kvinner som velger å operere seg til det motsatte kjønn, blir jo nærmest hyllet for dette? Det blir jo på en måte et helt annet felt. Altså, det har jo ingenting med normaliseringen som av plastiske operasjoner. Det er jo det jeg er imot, at bloggere reklamerer for plastiske operasjoner, andre kosmetiske inngrep, deler rabattkoder på Botox og fillers og alt mulig. Dette blir jo en helt annen sak. Så det synes jeg bare er flott. Jeg synes jo det er helt fantastisk at det er mulig å gjennomføre det da. At det rett og slett er mulig å bli kvinne. Hvis man er født mann, og overhovedet ikke ønsker å være mann. Så det er helt fantastisk at det finnes muligheter for det. I forhold til det innlegget jeg la ut med bilder fra Paradise Hotel, så ser man et fjell i bakgrunnen. Og på toppen der ligger det et hotell, og her er det en som lurer på om det er det gamle hotellet. Og vet du hva? Godt spørsmål, det lurer jeg i grunn på selv. Jeg vet ikke. Men det skal jeg faktisk... Jeg skal bare se. Sorry, jeg måtte bare sjekke at vi var inne for tiden. Det skal jeg faktisk sjekke opp i, for det var et veldig godt spørsmål. Men jeg lurer på om det var på et litt annet sted, så jeg tror nok egentlig ikke at det er det. Men jeg er enig i at det ser ganske likt ut, så jeg må faktisk høre meg om det. Skal dere ha barn? Nei, det skal vi ikke. Jeg har ikke lyst på, Dennis har ikke lyst på. Jeg synes livet uten barn er helt fantastisk. Det er nemlig noe med det at, hva skal jeg si, å, jeg elsker friheten da. Jeg elsker det å kunne gjøre akkurat som jeg vil.
Jeg tror ikke jeg er skikket til å ha mine egne barn. Noen mener at det er egoistisk, men jeg mener jo at det er mer egoistisk å bringe et barn til verden som i utgangspunktet er uønsket. Bare for hva da? For at jeg skal ha noen som kan ta vare på meg når jeg blir gammel? Hvis ikke det er en egoistisk grunn, så vet jeg ikke jeg. Nei, jeg har virkelig ikke lyst på. Det er ingenting i meg som verker etter egne barn i det hele tatt. Veldig kjekt å være fadder. Veldig kjekt når veninner får barn som jeg kan kose med og leke med. Men jeg har ikke lyst på egne. Hva er du mest stolt over å ha gjort i livet ditt frem til nå? Fint spørsmål egentlig. Jeg er faktisk stolt over veldig mange ting. Både at jeg har klart å gjøre karriere av meg selv. Det høres jo helt idiotisk ut. Jeg er stolt over at jeg faktisk våget å satse da på eget klesmerke, selv om det var ufattelig tøft, og det gikk ikke helt som jeg håpet på. Så klarte jeg å holde liv i den businessen i cirka 3 år. Det er jeg veldig, veldig, veldig stolt over. I tillegg så er jeg veldig stolt over å ha gitt ut en bok som, skal jeg stole på tilbakemeldingen jeg har fått, har virkelig gjort en forskjell for leseren. Jeg er stolt over å ha samarbeidet med en såpass seriøs organisasjon som UNICEF. Det synes jeg er helt ufattelig flott. Jeg er stolt over at vi har fått politikerne til å ta tak i kroppspresset. Jeg er stolt over å ha blitt invitert til statsråd Linda Helleland for å snakke om psykisk helse og psykiske lidelser blant ungdommen. Jeg er også stolt over at jeg aldri har tydd til billige clickbaits for å lure dere inn på bloggen min. Jeg er stolt over at jeg ikke har latt at denne «Oh my god, toppliste» gå til hodet på meg. At jeg ikke har sjokkert og provosert for å liksom ha masse lesere hele tiden. Og så er jeg stolt over at jeg ikke selger sjelen min for penger. Jeg er stolt over at jeg faktisk hver eneste måned takker nei til flere tusenvis av kroner. Bare fordi at jeg har integriteten i behold. Jeg vil at, som sagt, denne bloggen min skal være et trygt sted for dere å klikke dere inn på. Jeg vil ikke reklamere for hva som helst, bare for å få masse penger inn på konto. Så er jeg også stolt over å ha engasjert meg så mye i ulike saker. Spesielt altså flyktningkrise, kroppspress og dyrevelferd. Og at jeg er mitt ansvar bevisst da. Jeg er fornøyd med den jobben jeg gjør og har gjort til nå. Og sånn skal jeg fortsette. Jeg skal alltid vite at det jeg gjør er noe jeg kan være stolt over, og noe jeg kan se tilbake på når jeg blir skikkelig, skikkelig voksen, og si at you did good. Det er faktisk veldig viktig. Det er så viktig. Integritet! Integritet! Vanskelig ord det da, men det er viktig altså. Siden du ikke vil ha barn, hadde du tatt abort om du hadde blitt gravid? Hvorfor? Hvorfor ikke? Hva synes du om abort? Her var det mange interessante spørsmål på en gang. Abort har faktisk vært et tema jeg egentlig ikke har snakket så mye om på bloggen. Det burde jeg egentlig kanskje snakke mer om, faktisk. Man må jo gjøre det man kan for å ikke bli gravid, da. Sånn, der har man jo faktisk et ansvar selv. Men om man da plutselig blir gravid, selv om du har tatt alle forholdsregler, så har jeg nok tatt abort. Jeg har ikke lyst på barn. Virkelig ikke. Så hvorfor skal jeg da bringe et stakkars lite uskyldig barn inn i verden når det er 100% uønsket? Det er jo bare trist. Det jeg ikke er begeistret for er når folk nesten bruker abort som en sånn slags prevensjon. Å drive og ta 7 aborter bare fordi du er uforsiktig, det synes jeg ingenting om i det hele tatt. Men det synes det er fint at hvis du havner i en situasjon der du overhovedet ikke er klar for å få barn, du ikke har lyst på, kanskje du er ung, kanskje du til og med har blitt utsatt for et overgrep og blitt gravid, når du overhovedet ikke ønsker å bli det. Da synes jeg det er fantastisk at kvinner har mulighet til å ta abort. I hvert fall her i Norge. Det er dessverre ikke sånn i hele verden. Jeg kan snakke mer om abort i et eget innlegg eller en egen video senere, om det er ønskelig. Det er kanskje noe jeg bør dele litt mer informasjon om dere ønsker det. I så fall gi gjerne en liten kommentar i kommentarfeltet, så kan vi snakke litt mer om akkurat det. Kan du si 3 negative ting om deg selv? Ja, det kan jeg. Jeg er ustrukturert. Det er en ganske negativ ting. Jeg er uryddig / kaotisk. Det er litt mye armer og bein. Det er litt lite kontroll, kanskje. Rett og slett. Og så kommer jeg veldig ofte for sent. Jeg er veldig for sent. Altid. Hele tiden. Og det er veldig negativt. Det er respektløst overfor andre mennesker. Hvis jeg har en avtale eller et møte, nå er jeg riktig nok selvfølgelig ganske flink å komme på tiden når det gjelder et møte. Og jeg jobber med å bli mye bedre når det gjelder avtaler med andre, venner, familie og så videre.
det er ikke greit å komme for sent til avtaler. Så jeg jobber med det, men det er en av de mest negative tingene om meg selv. Hvordan går det med deg og Dennis? Det går veldig fint med Dennis og meg. Herregud, vi har jo våre ups and downs, vi som alle andre par. Det er ikke bare en dans på røde roser, og vi har jo våre perioder der det er mer utfordrende enn andre perioder. Men alt i alt så er en mann i mitt liv, og vi elsker hverandre, vi respekterer hverandre, vi kommuniserer godt. Og alt i alt så vil jeg si at vi har et veldig bra forhold. Han er en fantastisk mann. Han støtter meg i tykt og tynt. Han er alltid der. Det er en jeg virkelig kan stole på. Jeg er trygg rundt han. Elsker han virkelig. Så nei, vi har det absolutt veldig, veldig bra. Det tror jeg faktisk får bli det siste spørsmålet i del 2. Vet du, det er mange spørsmål igjen. Så det kommer en del 3 også. Men det må faktisk bare... må dele inn disse videoene i 3 deler, tror jeg, for ellers så blir de alt for lange, og det blir jo utrolig kjipt for dere å sitte og høre så lenge på sånn skravlete bergenser. Tusen hjertelig takk for at dere så denne videoen, og takk for alle spørsmål som har kommet inn. Det er jo kjekt for meg å sitte her og svare på alt dere måtte lure på. Og så må jo dere bare ha en nydelig tirsdagskveld, blir det vel, ganske snart. Så ses vi veldig snart. Ha det bra! Ha det! Ha det! Ha det! Ha det.